Mohu har sin kökenkniv. Och far han har sin tollekniv. Och syster har säkert kniv av. Och bror man antagligvis en hel hev. Mitt navn er Bjørnar Vigeland. Da jeg var liten skar jeg meg. Nå reiser jeg rundt for advarer deg. Med kurs og opplegg og demonstrasjoner. Så er tilpast alle aldre. Jeg lærer mor å skjære brød uten å stikke seg og blø. Jeg lærer far å smi av fløyte. Det kan være vanskelig nok det. Det kan være vanskelig nok det. Du kan holde kniven feil vei. Du kan holde kniven opp ned. Du kan bruke for mye håndemakt. Plutselig glipper nå skal du ha takk. Plutselig glipper nå skal du ha takk. Markedet er fullt av kniver. Du må være litt opps. Først og fremst må du tenke på miljøet du vanker i. Hva er ditt behov i den situasjonen du er? Er det daglig bruk eller bare av og til? Mitt navn er Bjørnar Vigeland. Farmen heter Oskar Bjørnar Vigeland. Jeg er oppkalt etter han. Og bestefar så heter Bjørnar Oskar Sivert Pitter Vigeland. Ikke vits med en alt for svære kniv. Han kan bli vond og arbeid med. En liten kan bli putlete. Til gjengjeld greier å ta med. Til gjengjeld greier å ta med. Der kniver lange så vonde år. Der kniver du kan slå i hopa. Så kan du stappe han i en lomme. All right, løsning slett ikke dumme. All right, løsning slett ikke dumme. Men du er tilbake til behov av arbeidsområdet. Det er det grunnen i. Fordel er ulempe, forskjellig alternativ. Hvor mye penger du vil legge i. Hvor mye penger du vil legge i. Markedet er fullt av kniver. Du må være litt opps. Først og fremst må du tenke på miljøet du vanker i. Hva er ditt behov i den situasjonen du er? Er det daglig bruk eller bare av og til? Vil du lære oss mye, vil du lære oss løye? Vil du lære riktig avlevering av kniver? Da ringer du Bjørnar Vigeland. Jeg reiser rundt i Norges land. Mitt navn er Bjørnar Vigeland. Farmen heter Oskar Bjørnar Vigeland. Jeg er oppkalt etter han. Og bestefar så heter Bjørnar Oskar Sivert Pitter Vigeland.